Jeg har litt mange forskjellige hatter. Som Øyvind sa, jeg jobber på ILS, men jeg har jobbet i videregående skole i masse år, jeg tror 8 år. Og så er jeg også lærebokforfatter i sosiologi og sosialantropologi. Så det som jeg tenkte jeg skulle snakke om, så snakker jeg ikke om samfunnsfag generelt, jeg snakker om samfunnsfag i videregående skole. Det som er litt interessant, kanskje, det er det at hvis man går inn på VG1, der samfunnsfag er obligatorisk, så er egentlig sosial ulikhet ikke et eget tema. Veldig mange lærere tar det opp likevel. For vi har for eksempel tema som arbeidsliv, sosialisering, kriminalitet, og går inn i politikk. Og da kommer ofte sosial ulikhet inn, men kanskje mer som en sånn bakgrunnsvariabel. Ikke sant? Hvordan kan vi forklare ulikhet i sosialisering, eller at noen blir arbeidsledige eller kriminelle, eller noe sånt. Så det er på en måte mer den vinklingen som sosial ulikhet nevnes på. Og det er ikke helt, det er ikke helt, helt riktig. Jeg forenkler litt. Det finnes ett kompetansemål på VG1, som på en måte ser ut som det har et eller annet med sosial ulikhet å gjøre. Og da kjenner man jo igjen sånne begreper som levestandard og livskvalitet og sånn. Men sånn som jeg har sett på, når jeg går gjennom lærebøkene både på Cappelen Damm og Aschehoug og sånn, så måten det tematiseres på knyttes veldig fort til fattigdom. Og så er det levestandarden i Norge i forhold til andre land i verden. Så at man sier ganske kjapt at det finnes fattigdom i Norge, det finnes barnefattigdom i Norge, vi har kanskje et tall på sånn og sånn og sånn, men sammenlignet med verden generelt, veldig lite. Og så er vi ferdige med sosial ulikhet. Dette skal jeg si noe mer om senere, for at læreplanene kommer til å endres. Så jeg skal avslutte med det. Det som jeg har mest lyst til å snakke om, det er jo selvfølgelig sosiologi og sosialantropologi, som er mitt fag. Og der, ikke helt overraskende, så er selvfølgelig sosial ulikhet kjempeviktig. Vi har et helt hovedtema som heter fordeling av goder, som er liksom delt i tre. Hvor den første er liksom den normative faktoren. Ikke sant? Hvordan bør det her være? Ikke sant? Hvordan går ideologien inn i sosial ulikhet? Hva mener de om makt? Hva synes de er en rettferdig fordeling? Vi har også et punkt som går at vi skal finne informasjon. Ikke sant? Hvordan er det i Norge? Klarer vi å finne noe tall på det her? Ikke så verst. Vi skal rett inn i teori om lagdeling av klasse. Veldig greit på VG2. Og så har vi sosial mobilitet. Så her har vi masse og god tid til å ta for oss dette temaet. Likevel så møter vi jo en del utfordringer som lærere der. En del uenigheter i fagmiljøet. Ikke sant? Vi så Marianne var ganske sånn kjapp på, vi orker ikke å gå inn i hvordan vi måler det her, men sånn og sånn og sånn. Vi ser hovedsakelig at det er store forskjeller. Det er jo også veldig greit når man skal gå gjennom Marx og Weber og Bourdieu med VG2, med 17, altså de er 17 år, hvor forenklet kan man gjøre det, uten at det blir banalt. Og så, det som også Marianne peker på, det er jo det at det er ekstreme forskjeller i skolen. Ikke sant? Enkelte opplever det på kroppen i veldig stor grad, det der at det er sosial ulikhet, og det er forskjell på meg og de andre i klassen. Andre, de har ikke erfaring i det helt tatt. Jeg jobber mye i Bærum, aner ikke noen ting om sosial ulikhet, hva mener du? Ja. Så hvis vi går inn på to av de læreplanmålene, så er den ene jo ganske morsom. Ikke sant? Du skal finne frem til informasjon om sosial ulikhet. Hvordan tilnærmer man seg det? Ok, gå, søk, finn en eller annen type informasjon. Du kan fort ende opp med at elevene, vi prøver jo kanskje å få det inn i SSB, men ikke helt sikker på hva slags type tall vi kommer inn på. Lærebøkene er så stort sett liksom ikke helt oppdaterte på de her tallene. Man har jo lyst til å ha litt nyere tall. Ja, så man har en del utfordringer på det. Og så kan jeg jo si som lærebokforfatter, så fikk jeg ganske sånn sterk korreks fra fagkonsulenten min. Fordi at jeg synes at et av mine grep da, er at jeg liker å ha noen sånn løsrevne tall som jeg ikke plasserer i noen sammenheng. Og så skal jeg få elevene til å lure på hvorfor i hele verden er det sånn. Og da fikk jeg ganske streng beskjed at du må ikke gjøre det. Altså tallene, du må jo putte det inn i en større sammenheng.
Og det kan man jo man kan diskutere det. Det også en ting jeg tenkte jeg skulle håpe at Anders og Marianne kunne si noe om. Og så har man en ulempe igjen, ikke sant? Det ganske vanskelige tabeller. Jeg vet ikke om alle dere forstod alle tabellene som vi gjennomgått. Noen av de var jo ganske enkle. Men fort hvis dere lar elevene gå og så søke opp oppdatert informasjon på SSB, så møter de på type tabeller de ikke forstår i det hele tatt. Og i hvert fall sånn som det har vært på min skole, så det veldig mange mattelærere som ikke tar opp sånne type tabeller. De driver på å se om det en sammenheng mellom skostørrelse og kjønn. Og, altså det sånn helt, jeg skal ikke si meningsløse sammenhenger. Men, ja, men i hvert fall det en ganske sånn stor utfordring, akkurat det der med matematikken i det. Ja, så det får dere se, hvordan dere vil tilnærme dere det her. Punkt nummer to. Ikke sant? De skal gjengi, bruke og forklare ulikhet. Ikke noe enkelt. Og de skal bruke teorier om lagdeling av klasse. Oi, nå kommer det. Det var ikke meningen. Ja. Det som er... tror jeg rett og slett gjør sånn. Det som er kjempevanskelig med det her frie skolevalget, som vi sier, det at vi kan, sånn som jeg, har jobbet i Bærum, kan ende opp med en klasse som veldig homogen. Og det jeg opplever også i veldig stor grad, det at det individforklaringer som dominerer, ikke sant? Sånn som jeg sier, Vestkant, ikke sant? Vi skjønner det, ikke sant? Hvis vi skal snakke om forskjell i helse, jo, det handler om at vi trener mer, vi spiser bedre, det er noen som dumme og gjør dumme valg, og de ikke motivert, og de gidder ikke å gå på jobb, ikke sant? Alle de type forklaringene får man ganske fort. Så det å liksom gå over fra de der sterke individforklaringene til å prøve å skjønne liksom sammenhengen altså mellom bydeler eller mellom andre strukturer er ganske komplisert. Vi prøver jo ganske hardt. Vi prøver å vise de en del teorier på det her, men det kan være omfattende. Sånn at jeg tenker at det er en jobb som må gjøres, altså at de må jobbes inn i strukturforklaringen. En annen helt altså et problem er jo det at noen kan sitte der og føle at det handler jo om meg. Ikke sant? Jo mer du lærer om sosial ulikhet, jo mer kan du føle at det her er jo liksom en måte å stemple noen fremfor noen andre, og at det liksom plutselig setter ordet på hvorfor de er forskjellige fra de andre. Så det kan være ganske komplisert. Så hvordan tilnærmer man seg sånne type ting? En måte vi har forsøkt det her på, det er å bruke perspektivtaking, det er en metode da. Altså hvor vi prøver å gå inn i autentiske case. Du kan bruke skjønnlitteratur. Jeg vet ikke om noe, altså, Tante Ulrikkes vei brukes jo i norsk og samfunnsfag og overalt. Men prøv å la de leve seg inn i det. Ikke sant? Det kan være både interessant for de som ikke skjønner hva det her går ut på i det hele tatt, men også de som føler at det her handler jo om meg. Så plutselig får man mer en sympati og mer en forståelse for hva det går inn i. Jeg har jo også brukt, ikke sant, klassereise er jo også en sånn, fin måte å kunne gå inn i det, hvor du klarer å vise deg litt mer av kompleksiteten. Og da er det faktisk, det kan jeg jo si, altså Migrapolis har en veldig sånn, fin episode som heter Klassereisen. Og det går gjennom klassereiser til Wasim Sahid og Lars-Ove Seljestad. Den er også en veldig sånn, fin måte for å få elevene inn i problematikken. De skjønner hva det går ut på, de skjønner følelsene. Så det. Nå har jeg bare ett minutt igjen, tror jeg. Så det jeg tenkte jeg skulle utfordre panelet mitt som jeg skal sitte sammen med, det er de som er forskerne, og kanskje dere også lurer på det. Nå kommer det jo nye læreplaner. Vi har sett... Nå har jeg bare sett siste utkastet som kom i september. På VG1 så står det nå at elevene skal innhente informasjon om forskjellige former for sosial ulikskap i Norge. Sant? Da ser vi at plutselig så ligner det litt på den sosiologitilnærmingen. Få samme problemer. Hvor i all verden finner vi de her tallene? Alle sammen tar powerpointene til Marianne og Anders, og så har vi løst det. Men også kommer
problem nummer to, drøfte sammenhengen mellom ulikhet og utenforskap. Som også en kjempeinteressant tematikk. Så det jeg tenkte jeg skulle prøve å utfordre Anders og Marianne på, hva, har dere noen ideer til det? Altså, hvordan ville dere ha gått inn i denne type tematikken? På, så at vi gjør det på en ordentlig måte. Det egentlig mitt poeng. Takk.